I Gudbrandsdalen, nærmere bestemt Søfron, finnes høyt oppe i en bratt fjellhylle en plass som heter Skar. På 1800-tallet var det 3 husmannsbruk oppi her. Øvre Skar, Søre Skar og Nedre Skar. I perioden 1930 til 1946 var de selveiende. Oppi Skar finner en rik natur, og det er godt og varmt når sola kommer fram. Fra her er det god utsikt utover Skurdal og Fron. Dette er en plass med mye historie. I 1906 ble Amund Kyrrebua husmann i Øvre Skar. Der bodde han sammen med sin kone Anne. Sammen hadde de 4 sønner. Amund drev med gårdsarbeid, men han var mest kjent som fe- og hestegjeter, og dette jobbet han med i hele 22 år. Anne var en hardtarbeidende kvinne, hun drev som slakter og med bakst i gården. Både Amund og Anne var veldig dårlige sine siste leveår, men de likte seg så godt opp i Skar at de var der til sin dødsdag. Da Amund gikk bort, ba Anne om å få ta følge med han, og bare 8 dager senere døde også Anne. I 1936 ble de altså ført til sitt siste hvilested ved Søfron kirke, hvor de 63 år tidligere hadde lovet å elske hverandre til døden skilte dem ad. Emil, som var eldste sønnen til Anne og Amund, tok så over gården deres etter dømmers bortgang i 1936. Der bodde han sammen med sin kone Ingeborg. Sammen hadde de 3 sønner. Her drev de gården i Øvre Skar til Emil døde i 1957. Ingeborg flyttet så ned til bygda etter Emils bortgang. På grunn av vanskelige tider før 2. verdenskrig flyttet Otto og Inger Skar opp i Nedre Skar i 1939, og med seg hadde de ungene Ragnhild og Arvid. Dette var kjente trakter for Otto, for her hadde han vokst opp som yngstemann i en søskenflokk på 8. Foreldrene hans, Erland og Mathea, og bror hans, Christian, drev fortsatt med husmannsbruket og var glade for å få hjelp på gården. Etter hvert flyttet så Erland, Mathea og Christian fra Nedre Skar. I Nedre Skar bodde de under vanskelige kår.
Det var hverken strøm, radio eller telefon, og du måtte selv ta seg av produksjon av mat og klær. Det var langt til butikken og en lang vei til skolen. Skoleveien til Ragnhild og Arvid var 2 kilometer nedover stupbratte Solblåsmarka til Kongsvegen, og fra her måtte den gå 1,5 kilometer sørover til Glasmestermoen på Harpefoss. Ikke bare var veien lang, men så det også var langt til butikken, fikk en ikke komme hjem og tomhendte, og måtte derfor bære med seg tunge butikkvarer når han skulle hjem igjen. Oppi Skar var det likevel godt med mat under krigen, selv om det for det meste gikk i kjøtt og mjølk. Men det gikk fint an å få krydder til kjøttet sitt, da det oppi Skar vekst en sjelden blomme som kalles røspost. Dette kunne de høste og henge til tørk over ovnen hjemme, og han kan fortsatt se at røspost vekser oppi Skar den dag i dag. I 1945, som var året som krigen tok slutt, fikk Otto og Inger nok en sønn som skulle gå ved navnet Vegard. Våren 1947 tok familien farvel med deres bosted i Skar, og ferden gikk videre ned til bygda som nå hadde vært et trygt stelle igjen. I 1987 hadde etterkommerne til Anne og Amund Kyrrebua et stort slektstreff oppi Skar, for å mimre og få et inntrykk av tidene som en gang hadde vært. Det var faktisk så mye som rundt 130 personer som møttes til slektstreff. Og blant de 130 personene var det blant annet Ragnhild og Arvid Skar som bodde i Nedre Skar under krigen. I 1987 var det mye lettere å se hva byggene hadde vært, da de var i mye bedre stand enn det de er i dag. I nåtid er Skar satt opp som et av turmålene en kan ta i Søfron, og det er fortsatt mulig å se rester til at folk har bodd på denne plassen. I Øvre Skar kan man fortsatt se deler til fjoset, stabburet og vinterstuga som en gang har vært i bruk. I Nedre Skar står derimot bare grunnmuren til byggene igjen. Men noe som er sikkert er at den rike naturen og den flotte utsikten hun kunne oppleve for 100 år siden, fortsatt er like vakker i dag.